I 38 U taksiju I drošen Molimo vas, pozovite taksi. Kan du venligst bestille en drosje? Koliko košta do željezničkog kolodvora? Hva koster det til togstasjonen? Koliko kosta do aerodrome? Hva koster det til flyplassen? Pravo molim? Vennligst kjør rett fram. Ovdje desno molim? Vennligst kjør til høyre her. Tamo na uglu ljevo molim? Vennligst kjør til venstre der ved hjørnet. Meni se žuri. Jag har det travelt. Ja imam vremena. Jag har god tid. Molim vas, vozite sporije. Ven lext saktere. Stanite ovdje, molim. Kan du stoppe här? Sačekajte Vennligst vent et øyeblikk. Jeg er straks tilbake. Kan jeg få kvittering? Jeg har ingen småpenger. Ureduje. Ostatek je za vas, vašogu, boholresten. Odvezite me na ovu adresu. Hjurmaj til den adresen. Odvezite me do mojega hotela. Hjurmaj til hotela. Odvezite me do plaže. Kjør meg til stranda!